Ok, da er vi klar. Endelig. Hvem hadde trodd at denne videoen faktisk skulle komme? Hvis du så forrige video, så husker du kanskje at jeg sa at hvis denne videoen fikk, hva var det, 15 likes, så skulle det komme en storytime. Storytime. Videoen fikk 15 likes veldig fort. Godt jobba, folkens. Veldig bra. Men så skulle jeg starte å spille inn den videoen, og så sånn cirka, jeg vet ikke, 20 sekunder inn, så bare frøs kameraet mitt, og slo seg av. Så kameraet mitt ble ødelagt, måtte sende det inn til reparasjon, de måtte sende kameraet til Sverige for å få noe sånt. Basically, det har vært masse greier, så denne videoen som egentlig skulle komme ut for lenge siden, ikke er før nå. Jeg har til og med mistet hår. Kan du være sikker på at dette faktisk er meg? Jeg vet ikke. Kanskje det er en annen person som bare tatt over kanalen. Uansett, det kommer til å være verdt det. For dette er en bra storytime. Og dere smasher og liker og litt subscriber, tror jeg. Men dere smasher mest likinga. Og det er bra. Så her kommer en storytime om den gangen politiet kom. Jeg har aldri gjort en storytime før. Så hvis jeg gjør noe gærent, så si fra i kommentarfeltet. Nei, ikke si fra i kommentarfeltet, bare jeg gjør det annerledes, ok? Jeg gjør det ikke på vanlig måten. Så vi skal skru klokka tilbake til cirka påskeferien 2018. Ganske nøyaktig påskeferien 2018. Jeg er i Drammen, stipendiat på en folkehøyskole. Og vi var 5 stipendiater, og det var liksom kult og sånt. Men når det ble ferie, så var det jo ferie, og folk stakk. Planen min denne påskeferien var at jeg skulle dra til Bergen til en kompis. Men hunden hans døde, så ble ikke noe av det. Så jeg tenkte, nei, vet du hva? Jeg blir i Drammen. Drammen blir kult, hæ? Litt over en uke i Drammen. Drammen skjer det ting. Så jeg bestemte meg for å bare bli der, egentlig. Og det var jo greit, siden vi hadde liksom vår egen sånn leilighet. Men jeg bodde der sammen med 4 andre, og alle de dro. Så jeg hadde egentlig et hus, helt for meg selv. Så jeg har basically gått over en uke alene i dette huset. Og det er ingen jeg kjenner i Drammen noe særlig som kan gjøre noe. Så jeg sitter egentlig der og bare chiller. Og har det kult, dag 1, skikkelig fett. Kjøper meg noe quick lunch og tenker at dette blir bra. Dag 2, internett går ned. Og du tenker kanskje, vel, Isak, det er jo bare å ringe til leverandøren og så fikser det. Nei, det er ikke så lett. I hvert fall ikke når du, på en måte, internettet ditt er folkehøyskolen sitt ansvar. Og de er jo på ferie. Så umiddelbart tenker jeg at dette kan jo bli tidenes kuleste ferie. Jeg kjenner ingen i denne byen. Jeg er mutters alene. Og jeg har ikke internett. Dette blir bra, hæ? Men så plutselig en dag når jeg gikk ut i stua, så hadde vi et sånn speil som på en måte var mange firkanter nedover. Jeg vet ikke om du på en måte kan se for deg. Så se for deg at dette her er et speil. Eller sånn, det er en firkant, og så er det en firkant til oppe her, og så er det en firkant til der nede. Du har sikkert sett sånne speil. Basically, en av firkantene løsna. Så jeg tenkte sånn, hei, det var gøy å leke med det firkantet speilet og prøve å liksom... Det var et kult speil, ok? Jeg hadde ikke nett. Men jeg synes det speilet var morsomt. Så jeg lekte med det, tok en del bilder med det, og så tenkte jeg med en gang sånn at det hadde vært kult å liksom ta noen kreative bilder med dette utendørs. Fordi der er det mange flere motiver. Det er strålende påskevær, det er liksom blå himmel, sol, perfekt vær å gå på skitur i. Kanskje jeg også kan bytte profilbildet på Facebook. For det hadde jeg ikke gjort på sånn år og dag. Jeg tror jeg fortsatt hadde et bilde sånn fra, jeg vet ikke, ungdomsskolen eller noe sånn fjas. Og jeg endte opp med å finne egentlig det perfekte stedet. Det var ikke så langt unna. Det var rett ut for døra, egentlig. Fordi vi bodde på en måte over... ok, så skolen er her, sant? Og den røde ringen er rundt nå. Der bodde vi. Så vi bodde på en måte ved siden av skolen, men samtidig på en måte litt på en måte høyere enn skolen. Så basically det jeg skal frem til er at det var veldig lett for meg å klatre opp på taket til skolen fra baksiden, ikke sant? Fordi at vi bodde liksom på baksiden. Så, jeg klatret opp på taket. Det var kult. Hadde liksom utsikt over hele Drammen. Det var superkult. Mye av Drammen hadde også utsikt over meg. Men jeg fikk tatt noen kule bilder. Jeg fikk til og med tatt profilbildet til Facebook. Her kan du se det. Tingen er at jeg tok et bilde på en måte i speilet mens jeg satt på det taket. Men så tok jeg egentlig bare og kroppa det. Sånn at du ser ingenting av at jeg sitter på et tak eller sånt. For jeg kroppa kun det som var i speilet, så det var egentlig litt pointless at jeg dro opp dit i utgangspunktet, men det var et ordentlig bilde. Men ingenting her i verden er gratis, skal det vise seg. Fordi
jeg går ned fra taket, tenker at yes, nå har jeg gjort noe gøy. Går inn, tror jeg skal lage meg noe mat, så står jeg på kjøkkenet, lager mat, og plutselig så bare valser det to politimenn inn døra mi. Altså, de banket ikke på en gang, de bare gikk inn. Og så står jeg der, og jeg tror jeg lagde noen spagetti nice. Eller capri. Og så var jeg bare sånn, hei, gøy med besøk, fordi jeg har jo vært alene disse dagene, så... Har du hørt om Raid Shadow Legends? Neida, det er ikke så ille. Jeg ville bare si at hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram. Fordi, det er kult der. Jeg har litt skam, men jeg gjør det fortsatt, så følg meg på Instagram. Jeg legger ut gøye ting, men overalt er det liksom at jeg kan informere hvis det skjer et eller annet. Eller hvis det for eksempel er stream, jeg har streamet litt i det siste, så da kan du følge meg der. Du får mer oversikt over meg og mitt liv. Hvis du vil følge meg, gjør det kult, det blir gøy, og så kan du skrive meg meldingen, så kan jeg svare og si ha, det var gøy. Nå kan videoen fortsette. Ha det! Dette er ikke noe alminnelig besøk. Dette er faktisk politiet som er på døra og liksom ser veldig strengt på meg. I hvert fall han ene, for det var sånn good cop, bad cop dynamikk. Og i hvert fall han ene så veldig strengt på meg og spurte liksom sånn, har du vært på taket? Ja, jeg har det. Er det noe galt, eller? Ja, du skjønner, vi har fått en del bekymringsmeldinger, så jeg greier at vi liksom sjekker leiligheten. Hva har skjedd nå, tenker jeg liksom. Hva er det jeg har gjort? Og liksom, de kommer jo inn i leiligheten og spør om å liksom ransake dritten. Jeg kan ikke si sånn, nei, stopp, fordi det er politiet, ikke sant? Når de har den, så må du høre etter. Så jeg bare sier sånn, ja, bare stig på. Føler deg som hjemme, skal jeg sette på noen kaffe, eller hva? Jeg har vært i denne leiligheten alene i 2-3 dager, men fortsatt. Her skal jeg være alene lenge. Så jeg driter i hvordan det ser ut her. Så det ligger jo liksom, jeg vet ikke, kvikklunchpapir på stuebordet, og ting ser generelt litt sånn der, ja, rotete ut da. Enkelt og greit. Det ser ikke superbra ut der. Det er ikke sånn at jeg forventer gjester, ikke sant? Så de vandrer rundt, ransaker hele greia, eller sånn, liksom driver og ja, studerer ting, og bare synes at ting er veldig rart. Og det skjønner jeg, fordi jeg har ikke fått forklart hva som er opplegget, og det tar en stund før han ene politimannen faktisk konfronterer meg og spør liksom, hva er det som skjer her? Men det første han spør om er om jeg har ruset meg, hvorpå jeg er litt sånn, vel, jeg har spist en del kvikklunsj og drukket en del brus, men ellers. Jeg vet ikke om han tror på meg, fordi jeg er jo satt ut og åpenbart ganske nervøs. Og de lurer jo på en masse rart, ikke bare om jeg ruser meg, men liksom, hvorfor jeg er alene, hvorfor det ser sånn ut som det ser ut her, og hva som er greia, hvorfor jeg vandrer på taket, hva er gærent med meg, basically. Jeg sier det ganske straight, sånn som det er, liksom, hei, mine venner har forlatt meg, jeg skulle dra på ferie i Sverige, men en hund døde, så... Det ble ikke noe av, så jeg sitter her alene, har ikke noe internett, kjeder meg, bla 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 bla. De er sånn, ok, stopp, vi vil ikke høre mer. La oss bare se oss litt rundt, og så kommer vi tilbake til det. Jeg vet jo at jeg ikke har liksom noe ulovlig. Jeg har ikke noe våpen, jeg har ikke noe narkotika eller noe som helst. Men jeg bor jo med 4 andre som... Jeg vet at de er ordentlige folk og sånn, eller i hvert fall tror jeg det, men jeg kan aldri være sikker på at ingen av dem har noe gress i skuffa, liksom, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg er liksom litt nært å frike ut. Det blir liksom ikke bedre av at... det her er så ille. Så i stua så har vi en oversikt over absolutt alle elevene på skolen. Og vi er stipendiater, sant? Som betyr at vi er sånn miljøarbeidere på skolen, og har på en måte et visst ansvar for hva som skjer, og at vi vet om hver eneste person, og at vi liksom kjenner til dem, da. Så vi har et kart, basically, på skolen med bilder av hver eneste person, og det er sånn typ 160 bilder, som vi bare har på veggen. Sånne små miniatyrer av folk. Og så står det navnet under. Vi har gjort det kunststykket å henge... Vi har gjort det kunststykket å henge røde tråder mellom forskjellige personer. Og det er da
personer som vi syns det er litt morsomt å ha oversikt over liksom, de som har enten er i et forhold, eller har bare hatt litt sånn mer casual aktiviteter sammen, ikke sant? Men på et eller annet vis har noe med hverandre å gjøre da. Og dette har vi i stua, typ 160 bilder, som bare står oppe på veggen med røde tråd. Det er garn, og det ser jo ut som et psykopat hjem. Altså, det ser veldig kriminelt ut, det er poenget mitt. Og dette innser jeg plutselig i det jeg står der. Og han politimannen kommer inn i stua og spør meg. Hva er dette? Og hva sier du da? Hva sier du da? Skal du si det som det er? Fordi det er jo ikke charmerende å si det som det er. Min måte, hvis jeg blir nervøs eller sånt, er at jeg prøver liksom å le. Og prøver å liksom tøyse litt. Og bare tøyse bort ting og, når jeg blir stresset. Så jeg var supernært å bare si sånn her. Ja, dette er de jeg tenker å... Og ta liv av. Og så er det liksom sånn tråd fra hvilke personer som kan gi informasjon om hvordan. Noe jeg heldigvis ikke gjorde. Fordi det hadde blitt et kaos. Så jeg endte opp med å bare si det som det var. At liksom, nei, dette er, du skjønner, vi er miljøarbeidere på skolen, så derfor er det viktig at vi har oversikt over de som går på skolen, og at vi vet hva de heter, og at vi kan hjelpe dem å få et trivelig år med inkludering og samhold og vennskap og sånne ting. Masse fjas, og så prøver jeg ikke å nevne de røde trådene, men det første spørsmålet er jo liksom, ja, hva betyr det trådene da? Hva er det? Trådene, ja, det er jo litt greit for oss å ha oversikt over liksom, de som er kjærester også. Og jeg vet jo at det er jo absolutt ikke så mange kjærester på skolen, for det er jo tråder i hit og pine, og det er jo noen tråder som har liksom, eller noen personer da, som har sånn fire tråder, men bare på forskjellige damer eller forskjellige menn. Så det blir litt stress, og han spurte jo om det også. Har han fire kjærester? Og så sier han sånn, nei, han har hatt fire kjærester. Og jeg skjønner jo fort at det her rakner. Det her holder jo liksom ikke helt opp. Blir jo bare mer og mer nervøs. For han politimannen sier jo bare sånn, ja, ok. Og så går han inn på kjøkkenet og leter videre. Mens han tar den der walkie-talkien sin, og så sier han noe sånn her, vent, hva er det han sier for noe? Patrulle K7-405 Alfa, vi har en 1642, sender en 20 og tar oss av han. Hva? Unnskyld. Ok, ja, greit det. Hva? Men... hva betyr det? For nå er jeg livredd. Hva betyr det at det er en 1642, og du skal ta deg av meg? Heldigvis er dette punktet når good-koppen kommer inn og stiller seg opp med meg og prater med meg. Og det var superabsurd, for jeg holder på å pisse i buksa, mens han kommer ut, stiller seg opp med meg, og så står vi der litt, bare litt sånn chille, prøv å ta det lugnt, så sier han bare sånn, ja, så tilbringer påsken i Drammen da. Og jeg bare sånn, ja, jepp, akkurat det som skjer, yes. Hva er det som skjer her? Jeg er fortsatt usikker på om dere kommer til å ta meg med på glattcelle, og liksom, om dere finner hasj hos noen av samboerne mine. Men du står her og liksom prater om, ja, det er kjipt når dyr dør. Jeg vet det. Jeg vil bare vite om jeg er ok. Altså, men, heldigvis går det greit på et eller annet mirakuløst vis. De finner ikke noe hasj. Tror jeg i hvert fall. I hvert fall ikke på mitt rom. Det er ok. Og så, de er bare sånn, halve Drammen ser deg. Og har ringt inn og sagt at, å nei, det er noen på taket som vurderer å hoppe. Eller noe sånt. Ikke gjør det en gang til. Og så bare gikk de. God påske, liksom. Shalabais. Men, det gikk bra. Jeg står her i dag, slapp å tilbringe natta på glattcelle, fikk til og med et profilbilde og besøk. Hvem hadde trodd det? Jeg hadde fortsatt ikke internett, men jeg skal avslutte nå. Takk for at du så på. Det var hyggelig. Så ses vi en annen gang, og forhåpentligvis ikke på et tak der det er 20 meter ned. Fordi det kunne jo ha gått galt, det kunne jo ha mistet balansen, og det kunne...